Hei igjen, folkens! Velkommen til en ny pratvideo på min YouTube-kanal. Nå skal jeg prate om noe jeg akkurat har døttet i meg, nemlig taco. Og taco, det er litt sånn tvega sverd for min del. På en måte er det godt, men på en annen måte så er det den mest grisete maten jeg vet om. Jeg fatter ikke folk som dytter i seg denne tacoen hver eneste fredag hele året. Jeg synes det er mer enn nok. Hvorfor skal jeg kjenne bil? Campingvogn da, det er det. Jeg synes det er mer enn nok å ete taco hver tredje uke. Jeg kunne godt ha til sjelden nå, for noe sånn grisete mat har ikke vært borte før. Og noe grise sikkert er mer enn folk flest. Men når jeg sitter i stolen min og et taco, så får jeg mett t-skjorta mi med mais og saus og kjøttegg og alt mulig dritt og lort. For å si det sånn, så jeg blir helt nedsauset med taco-ingredienser når jeg sitter og et taco i stolen min. Nå bruker jeg Gjøvik-lumpe. Jeg har begynt å bruke dem siste gangen. Den er selvsagt litt tynnere og mykere enn vanlig taco-lefser. Eller tortillelefser. Men jeg husker fra da jeg drev åt med tortillelefser, så var det nesten like mye klinere i dag. Så var det ikke så mye mindre klin selv om jeg hadde tjukkere lefser. Så den taco, altså Gjøvik-lumpe, den er godt over til, for jeg synes det er så godt. Lumpe i seg selv er godt, og så er det lettvint, og det er billigere enn taco-lefsen. Derfor har jeg gått over til Gjøvik-lumpe, som bruker på pølser altså. Vanlig, tynn, høy potetlumpe har jeg begynt å bruke av tacoen min. Men jeg synes taco er noe ordentlig klinete mat, så jeg kunne tenkt meg hatt det sjeldnere enn hver tredje uke også. Jeg synes det blir alt for mye. Så jeg er lei taco. Jeg begynner å ete det her en år siden, så åt jeg meg lei på det. Og så begynte vi å ete det. Men så åt jeg meg lei på det andre gang, og det har jeg begynt å gjøre nå. Så nå har jeg lyst til å foreslå for samboeren at vi kan kanskje kutte taco en periode. Kanskje ta en pause fra det. Eller eventuelt bare ha det hver fjerde, femte uke her nå. For nå har samboeren begynt å like sånn kebab-kit fra Rema 1000, og den... Når hun har den, så kan jeg ha fish and chips. Og da tenkte vi kanskje kunne bytte ut en taco lørdag med en sånn kebab og fish and chips lørdag i stedet for. Vi får se. Men som sagt, taco, der begynner jeg å gå mektig lei nå. Så jeg har lyst til å ta en lang pause fra det. Nå blir det så mye trafikk her, så nå skal jeg avrunde. Det var min noen ord om tacoen. Ha det bra, vi tar da senere.